Nein, aus! Damen und Herren, ist es. Ja! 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 Nei, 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 Skulle du ta, skulle du skikke på? Må du sitte der da? Sitte. Ja, men da skulle jeg sitte der, så vi kikket på dem. Ja, du, ja. Ja, for du skal jo syne våre, så du skal sitte der. Ja, hvis jeg skal jo syne opp, så må jeg bare sitte der, jeg sitter der da. Nei! Ole, kan du kikke på kameraet?